Hvordan det sider av livet bak oss her, det er etter skoletid, og det er prosjektet. Kevin, fortell oss litt om det. Det er jo masse unger som her på fotball etter skoletid, som vi har startet i samarbeid med Curry Coaching. Så selv om det er blinkspillere som er instruktører her, så er de ikke ansatt av oss i denne sammenhengen. De er ansatt av Curry, så vi har fotball etter skoletid 3 dager i uka, tirsdag, onsdag og torsdag, og nettopp startet her i første uka, eller andre uka er det vel. Men det ser veldig, veldig bra ut så langt. Curry er et internasjonalt selskap. Hvorfor gjør vi Curry selv? Nei, det er noe med at vi ønsker at det skal være bra kvalitet, og vi ønsker å ha en samarbeidspartner som har stor erfaring og som kan hjelpe oss med den kompetansen som jeg ser at vi trenger å bruke tid på å opparbeide oss selv. Så Curver har lignende tiltak i veldig mange klubber, både her i Trøndelag og resten av Europa egentlig. Så det er en veldig sånn trygg og sikker samarbeidspartner for oss, for å sikre at når vi først gjør noe sånt, så er det med høy kvalitet. Bra mange, så har du noe mer konkrete tall på hvor mange som er med? Ja, det er i hvert fall 28 som er på tirsdagene. Det er 15 på onsdagene og 15 på torsdagene. Vi var litt forsiktige i starten fordi at vi ville sense litt hvordan gjennomføringen går, men det vil jo være mulig etter hvert å melde seg på alle de dagene. Vi har plass til flere, så dere lar han Brad i Curver styr, men det vil være mulig å hekte seg på herre, for herre ønsker vi at skal være varig nå og gå gjennom hele sesongen. Og begynne igjen etter jul, så herre skal vi kjøre på med. Jarl Magnus Knudsen, en av 3 blinkspillere som har instruktøransvar på Curver etter skoletid. Jarl Magnus, ja. Er det ålreit, eller er det et slit, eller hva så vil du gjøre med det? Nei, ja, det er veldig ålreit, veldig ålreit. Artig å kunne hjelpe nye generasjoner med blinkspillere, forhåpentligvis. Så, nei, det er gøy å være fotballtrener, absolutt. Curver, har du selv vært aktiv under det? Var med på det litt. Når jeg var likealdrende jeg også, så har jeg jo vært og hjulpet til på flere sommercamper og vært egentlig ganske innblandet i det tidligere. Så. Det er altså det, og så er det Jørgen Havik og Rasmus Sandberg, men hvilke pedagogiske grep må du ta for å få herren til å følge med fullt og helt da? Nei, jeg er i hvert fall eldst da, så jeg har mest rutine, men det er klart at man må tørre å si fra litt når man ikke, når det ikke blir skjeren blir fullt, og så er det klart at det er jo barna de skal ha artig, og vi prøver å sette dem i mest mulig aktivitet, og så samtidig som at vi prøver å lære og coache litt undervis. Ja. Deltakerne kommer fra forskjellige skoler, det er sånn å forstå at dere henter dem på skolen og tasser hit med dem, er det sånn? Ja, har gått opp til, i dag gikk jeg opp til Fosslia, hentet en gjeng der, og så har vi gått til Halsen og hentet en gjeng der, så samles vi, og så spiser vi lunsj etterpå, og så er det rett på trening egentlig. Ja. Hvor mange dager i uka det pågår det her da? 3 ganger i uka, ja. Tirsdag, onsdag, torsdag. Er det en spesiell læringsmål dere har for folk her? Hvordan legger dere opp økten? Nei, altså det er jo regi av Curver, hvordan de har lagt planene, og de har nå et veldig velfungerende system på hva som fungerer av trening, og så har vi egentlig et stort, stort magasin med masse forskjellige øvelser, så det, vi har mer enn noe å ta av. Så. Du har jo fortsatt 10-15 år igjen som spiller, men trenerkarrieren, og du tenker på Boko Dem? Jeg har valgt å ikke tenke så mye på det enda, og jeg vet ikke om jeg har 10-15 år, vi får se. Men jeg har klart at det å være en del av fotballen, det er jo absolutt aktuelt da. Så får vi se om det blir trener eller hva det blir for noe. Ja. Inntil videre, tror jeg, så har du hendjern full med her også? Hendjern full med det her, og så med A-laget da, så vi må ta poeng vi også i helga, så det er nok fotball om dagen.